Hvis jeg sier nei fordi jeg er redd eller ukomfortabel, altså hvis jeg sier nei drevet av frykt, bare for å bygge en vegg så jeg slipper å forholde meg til ting som er ubehagelig, og jeg tror at det er å bure meg selv inne og stagnere, altså det er et reaktivt nei, så er jeg litt mer betenkelig med å si nei. Ofte kan jo nei være noe folk sier, jeg har trent på å sette grenser, så jeg vil ikke gå på butikken. Altså, så egentlig så er de neiene du setter reaktive, og egentlig bare i på en måte tjener angsten din, eller spiller opp under angsten din, eller fungerer i angstens tjeneste. Den typen grensesetting, det tror jeg sperrer deg selv inne. Så jeg tror det viktig når vi sier nei og skal sette grenser, at vi veldig oppmerksomme på å ha et mer proaktivt nei, som betyr egentlig ja til barna mine, eller ja til hobbyen min, eller ja til meg selv.